nå tyder mye på at Siv Jensen rett rundt hjørnet. Klokka bare noen minutter på tre. Det fortsatt veldig varmt og veldig fullt her av journalister og fotografer. Så vi får håpe det ikke blir helt Vi går rett kamera til å komme ut. Jon Helgheim, du har lyst til å starte litt av dette. Ja, hva sier du til meg? Det var stortingsrepresentant Jon Helgheim, med mannen som altså postet først dette innlegget på Facebook, som ble delt av justisministeren, men som ikke ønsket å svare på noen spørsmål akkurat nå. Ja, det Dette mistillitsforslaget skal altså opp i salen rett etter klokka 10 i morgen. Det ventet at Erna Solberg, statsministeren, setter opp salen. Gud, jeg tror ikke dette blir nok et ganske kort møte. Om? Vi skal bare ha en gjennomgang av situasjonen, ikke noe annet. Nime, hvis dere må velge mellom at Sylvi Listhaug skal gå, eller at hele regjeringen skal gå, hva velger du da? Det var parlamentarisk leder Hans-Andreas Limi, som fortalte at det var et ganske... Hvordan skal jeg sagt? Dere må trekke dere litt lenger inn, altså. Da og her kommer hun. Skal vi se, vi blir... Trekk tilbake. Det er ganske nå. Her kommer også Carl I. Hagen. Trekk tilbake. Skal vi se. Hvor romantisk opplever du hvis dere venter bare trekk tilbake, tilbake så skal du få en kommentar Siv Jensen, hvor langt unna er dere nå en regjeringskrise? Nå får vi vente og se hva Kristelig Folkeparti kommer frem til regjeringen og Sylvi Listhaug har gitt en uforbeholden unnskyldning fra Stortingets talerstol som jeg håper de har merket seg. Nå tenker jeg at vi har hensyn til landet med å komme videre. Og så er det selvfølgelig opp til statsministeren å redegjøre for konsekvensen av dette, og det vil hun gjøre, som hun har varslet, i Stortinget i morgen. Men det er ikke tydeligvis ikke god nok. Ja, passe oss, trekk tilbake. Kan vi også få en kommentar hvis noe bakker seg? Alle fikk den samme kommentaren. Du hørte ikke det. Vi må løsne vente på hva du sa. Trekk, hei, hei. Ja, vi hører jo også, det var jo man skal ha en orientering om denne saken, men vi understreker at Sylvi Listhaug Dersom vi velger å beskytte Sylvi Listhaug, så det hun som bærer ansvaret for det, ikke KrF.
Så hvis det da blir et mistillitsforslag I dag, hva gjør da Nei, jeg var liksom ikke på FRP, hvis du vil ta det med, så skal jeg sende det til deg på Slack. Nei, men det bare, jeg står jo her oppe. Så vi skal først diskutere I stortingssalen, og lytte til Erna Solberg, om dette før de konsulterer, før de åpner I stortingssalen. Du sendte Siv opp? Jeg sendte bare Siv. Du blir med. Ja, men det bra. Og der har Kåre mye mer muskler I dag enn det jeg tror vi skal gjøre. Så hvordan kommer Erna Solberg, Siv Jensen og de andre I denne regjeringen? Hva de råd? Jeg har ikke noe råd, men det jeg synes interessant at dersom vi ikke kommer dit, at Erna Solberg vil velge om den kalle regjeringen vil gå, eller om en syvilist Nei, det går ikke. Det stengt. Var den stengt? Ja, gå ned. Hvor det mulig å gå ned igjen? Det trappa. Trappa, ok. For det kan virke som om Sylvi Listhaug særdeles viktig for Fremskrittspartiet, for Høyre, for den sittende regjeringen, for alle. Er hun så viktig? Jeg trodde det. Ja. Men Sylvi var ikke. Jeg har PC. Vi må gå ned, da. Vi må gå ned. Ja, vi må gå ned. Vi må det. Jeg har PC-en min stående nede.